Adventure. Freedom. Traveling. All in a home on wheels. This is Limited Norwegian. Det er fredag, vi er på tur igjen. Denne helgen er det Halloween. Og eneste campen som arrangerer noe særlig Halloween-opplegg er Daftø. Så vi skal til Daftø! We are on the boat to Moss. Morten Hoss. Og da må Molly... Nei! Hva gjør du? Finner strikken. Har du mistet strikken? Ja. Kanskje det hjelper med noe godteri? Nei. Nei. Blitt av Molly? Jeg har ikke blitt av. Å nei. Vi er på tur til Daftø. Vi er på tur til Daftø. På tur til Daftø. På tur til Daftø. Da er vi ankommet Daftø. Daftø. Klokka er 7 akkurat. Vi er ganske greit radig bortover hit nå. Slottet er å sjekke inn. Åh, lille. Ser kanskje ikke det mørket, men hun sover. Denne gangen har vi plass nummer 1, og det er den plassen som er nærmest lekeplassen. Og så har den veldig mye uteplass, så det blir spennende å prøve. Da er vi allerede hoppet til dag 2 lørdag her på Daftø, og så vi er det. Og ja, vet ikke hva som skjedde i går. Vi ankom plassen. Fikk et hyggelig besøk av noen naboer her, og hadde det veldig trivelig, egentlig. Så derfor har vi hoppet i videoen, og i dag er det litt program her på Daftø. Det er lørdag, 31. oktober er i dag, så det er tipspromenad, og det er ansiktsmaling, og det er Halloween-kalas i pakkhuset. På butikken. Vi har vært på butikken, ja. Det er jo Halloween, så vi måtte fylle opp med litt proviant. Skal vi fikse kamera? Fylle opp med litt proviant. Og så har slottet pyntet ballonger. Skal vi fylle? Oi. Men bilen har stått der ganske lenge, for det begynner å gro. Det er jo eddik oppe på bilen. Jeg har aldri vasket den, vet du. Ja, vi vasker den jo ikke, det stemmer det. Molly da, er du klar for Halloween? Ja, du ser bobo. Åh. Det ble litt hopping på turen her også. Så fra vi sto opp til nå, så har vi altså kulene litt. Putset med kaffe, og så kjørte vi inn til Strømstad for å handle. Og vi er tilbake. Midt på dagen cirka, så... Nå... Og Molly, hva gjør du? Jeg rydder opp litt. Du rydder opp litt, ja. Hva gjør du, mamma? Jeg står og gremmes over at Systembolaget var stengt. For det sto skilt utenfor Systembolaget. Det sto alle helgens aften. 10-17, eller hva det var for noe. Og så var porten igjen. Alle sto utenfor og kikket inn og lurte på hva dette var for noe. Helt stengt, mørkt. Merkelig greier. Så for dere nordmenn som skal til Sverige på Halloween, så stenger tydeligvis Sverige. Du som ser på visste sikkert det, men vi visste ikke det. Ja, men det er ikke noe hengende i akkurat der på den flate veggen. Var ikke det kulste å henge ballong da? Jo, og på skiltet vårt. Ja, kanskje kan henge den på skiltet? Det er på tide med en liten kulinarisk opplevelse. Å lage gourmet-mat i bobilen, det... Oi! Vi har rett og slett aldri prøvd å lage pizza i ovnen i bobilen, så vi måtte prøve. Vi må jo det. Tror du det går... crunchy? Nei, jeg tror ikke det går. Jeg tror dette var alt for komplisert, rett og slett. Ja. Vi prøver. Du maler? Nei. Vil du ikke?
Kom da! Kan du grave deg ned? Ja, jeg kan aldri. Det gjør jeg selv. Det er søndagen blitt på Dafte, faktisk. Vi har hoppet enda en gang i videoen. Det skjer jo ikke så mye spennende i helgen. Nei. Det var Halloween i går, og det fikk vi merke. Det kom nok unger på plassen her også, banket på og skulle ha godteri. Jeg trodde at vi var litt skjermet, ja, da vi dro på en campingplass i Sverige. Men jeg tror det var 15-16 unger eller noe på døren. Det er hyggelig det, også jeg hadde godteri. Alt var i orden. Vi dro ikke for å bli kvitt, men vi hadde trua på at, at det kanskje var litt færre her. Men anyways, Dafte på vinteren, la deg sjekke ut klokka 3, og ikke klokka 11. Det er positivt. For dere som har fulgt meg litt, så husker dere at jeg har hengt dem ut litt tidligere for tidlig utsjekk. Så det er bra at i alle fall off-season lar oss være her litt lengre. Så dagen i dag skjer ikke så mye. Vi sitter og ser litt på TV, slapper av litt, tar oss en liten lufttur etterpå, og så setter vi kursen hjemover. Måste vi åka? Da er det på tide å forlate Dafte snart. Nå er det faktisk helt tomt. Det er én bobil igjen. På mobilparkeringen utenom oss da, selvfølgelig. Og nå kom sola fram. Vi har ikke vært veldig heldige med været denne sesongen her. Vi har ikke det. Nei, vi har ikke det. Eller kanskje er det bare noe alle sier. Men det er helt greit. Nå så sesongen på hell. Vi gir oss ikke av den grunnen. Vi kjører så lenge vi kan og har mulighet. For enda så er det mulighet til å få noe... Altså det har vært en kjempefin hell på Dafte nå. Det har vært varmt. Det har vært hele tiden over 10 grader. Selv om vi nå er i månedsskiftet oktober-november. Det er november om... Nei, det er november i dag. Jeg gidder ikke ta dere med på plassen denne gangen her. Dafte har dere sett. Hvis ikke du har sett Dafte, så skal jeg linke til den videoen her. Så får dere ta og se litt nærmere på Dafte. Dafte er en kjempefin plass. Det er litt dyrt. Men her er alt av fasiliteter inkludert i prisen. Dusj og alt det. Det er ingenting som koster ekstra, sånn som du gjør på veldig mange andre plasser. Så da gjelder det å takke for denne gang. Vi setter veldig stor pris på hvis du vil subscribe på kanalen vår. Klikk abonner eller subscribe på YouTube. Og lik gjerne videoen så vi får litt mer hits på YouTube etter hvert. Vi synes det er litt moro å dele videoene med dere der ute og har fått mye positive tilbakemeldinger på det. Så kom gjerne med tilbakemeldinger hva du syns. Tror du Mini bryter siste sjanse til å tømme seg på lekeplassen her? Skikkelig tømme seg på lekeplassen.